recording both of us. Nice. About that. Endelig. Man, what? Endelig, Anders, vi tilbake. Trykk på en knapp. Ja. Det var hele spillet. Nei. Tror jeg. Nytt spill? Veldig lett. Hva det for noe? Opplever liksom... Ikke gjør noen ting. Ok. Ok. Det knapt, men det vel sånn fullt vanskelig. Nei, ikke har det. Ja, halv på sånn. Kan man medium. Medium. Men, nå jeg endelig tilbake, Anders. Ja. Endelig, jeg har kommet meg hjem fra... Hadde meg i Norge, det skulle jeg til å si. Jeg har jo vært... Jeg har vært i Lindesnes, så langt nede. Og så tilbake. Jeg har vært alt for mye. Turer. Men da vi endelig tilbake, siden vi endelig tilbake, så skal vi endelig spille. Ja, man kan endre vanskelighetsgraden, det jo fint. Det nice. Nå kan vi endelig spille dette spillet. Vi kan endelig spille The Last of Us 2, som vi egentlig kanskje skulle starte med i starten. Men ja. Men ja. Nå har vi kanskje ikke blitt lei av denne sjøen allerede. Spilte vi ferdig det siste spillet? Ja, det gjorde vi. Ja. Ja. Hva er det du tenker på? Hva er det jeg tenker på? Hva er det du snakker om? Ja. I dag, eller jeg vet ikke hvorfor i loggen screen, så kan jeg bare prate om det. I dag, når jeg skulle ta det som, jeg skulle ta på meg t-skjorta, så var det en edderkopp inn i den. Ok. En edderkopp inn i t-skjorta. Ja. Og den kom ikke, liksom, den kom fram når jeg hadde tatt den på. Helt på banerkelt, den kom ut, eller liksom av armen. Ikke armhulen, men liksom arm på topp på en måte. Gå ut, og så krabla han. Knipsa han bort, men da tror jeg... Jeg tror jeg knipsa han litt for hardt, så han splatta på veggen. Nei. Ellers var det at det drepte han i knipset, og så spruta på veggen. Jeg vet hva søren er da. Jeg er trøtt. For vi... Oi, oi, nå skjer det noe, Anders! Hva? I don't know what happened. I don't know. We got one that if I come in the evidence. I'm supposed to take her to the fireflies and walk away. Vasker han den? Hva er det for noe, egentlig? You go halfway across the country with someone. Veldig bra grafikk da, i forhold til Norge spiller i hvert fall. Whoa. She needed her immunity to mean something. Maybe I was starting to buy into that old cure business. Maybe I just wanted to do right by her. And then we made it. Nice. We found the firefly. Because of her. Kanskje du skal sette på en timer. They were actually going to make a cure. 30? 30, ja. Ok, hvorfor det? Fordi hvis vi nå lager en video, så kan vi hele stoppe hvert 30 minutter, så har du med sekk litt. Det var killer. Oh, Jesus! Doktor? Hva gjør du? Jeg vil ikke lade deg ta henne. Er det en vitenskap? Dette er vår fremtid. Tenk på alle livet vi skal save. Skal jeg true deg med negleklipper, liksom? En skalpell? Nei, en skalpell, ja. Det er skarp. Men det er så lite. Saved. Men hvorfor er ikke Ellie der? Med han? Ja, det får du se. Ja, men nå. Jeg vil vite nå, Anders. Ikke etterpå nå. Jeg er utålmodig. Ja. Høy da. Er dette rett etter, eller er det her... Nei, dette er for å ha det forhold til å huske. Åh, dette er flashback. Ja. Og dette var den delen der jeg ikke var med. Ja, det kan man gå på nå. Selvfølgelig den ene delen som jeg har lyst til å vite om. Nei, ikke. Men... Mistet han identiteten der? Nei. Jeg skulle ha noe sånt på blodet hennes, eller hjernen hennes. Nei, jeg tror du skulle ta hele hjernen. Åh, herregud. Fuck damn. Skulle legge ut den Slenderman-episoden. Ja, ikke akkurat nå, men... Nei. That's a lot. Det
det som er, det er at vi spilte Slenderman i går. Veldig dårlig avgjørelse. Anders ble hes, jeg likte den hes. Men Anders var hest. Jeg told them they just ran some tests. Fordi hesest. Han skrek så mye rundt. Jeg told her. Plutselig så skrek han. Og så skap jeg av det. Oh. And she believed you. Han har sånne blodvåler på henne. Didn't say otherwise. Jeg trodde på formen om han ble eldre. Jeg har en. Ja, tror jeg. Okay. Ja. En bilde som slår en. Den er på andre rommet. Ja, en. Ja. Okay. Jeg kan bare se en der. Ja, jeg har bare en som stikker opp. Men det er sånn som du får etter hvert. Ja. Når huden stikker opp. Nei, huden bare, nope. Det er en ryggsekk. Å, nå er det back to school. Ja. Ser du på en dør, eller? Hva er det av det, da? Hva er det som hvor høy er mikken? Jeg vet ikke. Får du sjekke? Ja. Å, det var fancy hest. Fancy hest. Nei, men du må ikke ha den på lavere, da. Nei, men den er helt fast, da. Ja, ja. Blir det for høy, så blir det bare... Har du tatt pause i forhold til når mikken er oppe i konsentret, eller er fast det her? Ja, det er sant. Ja. Så først slå ut. Er det full smekk, eller sånn? Ja, det er full. Det er sikkert ikke du har noe som er med deg, men ja. Ok. Men gå tilbake til det. Gå tilbake til det grannet. Ok. Til det. Nei, det er bare det. Jeg bare, sollys! Det er for mye! Samme. Her. Kompis. Åh! Det er ikke noe bil! Ja, da. Selv om det er en hest. Her er basen. Selv om det er en hest, og man sier at liksom, biler har hestekrefter, så er det ikke... Det er ikke sånn at liksom, hvis en bil har 100 hestekrefter, så er det ikke 100 hester som har laget den. Eller 100 hester inni den. Det er ikke 100 sånne hester som har blitt kompressen. Liksom, blitt... Klemt flate 100 hester, liksom. Kutta ut hjernene til... Nei, liksom hele hesten bare klemt sammen. 100 sånne store hester, klemt sammen, stappa inn i motoren, og så bare, nå har du 100 hester. Ja. Det gir jo mening, da, så det er 100 hester i den. Og den rister skikkelig, den kan få da. Ja, det... Har du ridd før? Nei. Det har jeg. Det er... Det rister skikkelig. Det, altså, hvis du gjør parkour på en måte, sånn som du gjør der, så rister det ganske mye. Og nå som du galopperer, så må man faktisk... Du ser da at han går opp og ned hele tiden. Ja. Og det er ikke det at han hopper på grunn av hesten på en måte beveger seg, det er fordi at han må gjøre det selv. Nei. Fordi på en måte, når hesten går opp, så går du opp. Ja. Og hvis du ikke gjør det, så blir du sånn... Så får du... Smelter du ned hesten? Ja, nei, du blir smelt ned. Ja. Og så er det ubehagelig for hesten da, men det er mer ubehagelig for deg. Ja. Du slår halvbeinet så innmari hardt, og det gjør så vondt. Husker du når jeg gjorde det? Det var ikke godt. Så du må liksom jobbe med hesten, da. Egentlig. Men når du bare går rundt, så er det egentlig ganske behagelig. Ja. Kunne ikke hatt noe mekanisk? Har ikke faren den? Har jo sånn der... Åh, det var fint. Wow, det er Ville Vesten her, jo. Ja. Og da er det sånn der som du trekker sleder med. Heh. Den tar du rundt halsen den, så trekker den sleder. Vi går nå. Vi kjører. Thomas, jeg var med det til og med. Men det er fint. Det er liksom fordi at mange tror at liksom, de skal trekke veldig mye tungt, og det er tungt forresten. Men dem bryr seg ikke. De er veldig sterke, så dem bryr seg ikke om det. Det er så selvfølgelig det er litt tungt, men det er som bare en bærepose, liksom. En matvare for dem. Og det blir egentlig, jeg tror det er et eller annet sånt der, de blir mer sliten hvis de ikke... Tror de får mer vondt hvis de ikke beveger seg. Så du bare stå der og stirre på hverandre? Ja. Joel! Joel! For dere her er jo Ville Vesten. Ja. Bare med veier i stedet på grus. Ja. Å, nå får jeg flashbacks fra Back to the Future. Ok.
Ja, for der hadde du med en av scenene. Nei. Ja, det er sant, en av filmene. En av filmene, jeg tror det er siste. Ja, det er den siste. Tilbake til universiteten, da. Ja. Skjønner egentlig ikke hvorfor han gjorde det. Nå er det litt langt under meg, da. Men... Ja, det er fordi at du... Ok, men da går jeg bakover, da. Sånn. Hæ? Det kaster jeg ikke bedre, da. Jo, egentlig får du belt, men det er mye bedre, sånn her. Er det en tid for å tegne på? Å, fy, søren, hun er flink til å tegne, da. Ja. Hun har hatt mye tid å tjene på, da. Ja, det er sant. Ja, det er veldig sant, egentlig, for det har ikke vært så mye at du gjør. Er du blind, eller? Nei, det er jo sånn å gjøre på mitt. Ja. Nei, men han der er blind, og han bare, hallo, Eli, hvor er du? Nei, han prøvde sikkert å få oppmerksomheten, altså. Ta sånn earphone opp i trynet. Det er som om man sjekker om så folk sover. Ta earphone opp i trynet. Alle folk jeg har sett på YouTube har vært våkne da. Det... Hvorfor er den plutselig sånn der strangers? Ja. Hvorfor? I'm talking about how impressed they are with you. Sånn lavlampe, jeg hadde alltid lyst på en sånn lavlampe. Men det var ikke noe tid for en sånn lavlampe funker ikke for alltid. Nei. Nei. En. Feila. Oi, se, det er sånn mini arcade-greier der. Ja, det har jo jeg, tror jeg. Jeg må slå på da. Jo, du har det, men hvordan har den klart å lage dette her, når dette her kom... Det er jo ikke bare en masse mikroskytter. Nei. Åh, det er ganske artig. De kaller disse guitar. Fader, det er et fint spill. Og folk sier sånn, du vet at du kommer til å le. Det er som å si, liksom, ikke le når du sitter i Mustang og begynner å kjøre litt fort. Det går ikke. Jeg ler hver eneste gang, for jeg synes det er dritgøy. G? Ja. Åh! Det der er tøft. Jeg gjør det liksom. Men ikke si at du må gjøre alt det der i hele sangen, for den sangen er ganske lang, da. Nei. Ja. Oi, det var fint. Og han har sånne greier som... Det snakker vi over, men alle har hørt den sangen, tydeligvis. Den er veldig klær. Men på toppen av den der greia der, så har han en sånn der creeping. Ja. Som gjør sånn at hele sangen feilte på en måte. Det lærte jeg faktisk av rektor. Ja, han hadde sånn der rund greie som han la på gitaren, og så spilte han litt grann. Så forklarte han det at du startet opp og ned og sånt, og så fader det veldig. Og sånn klyper han på. En gal, ok. Ja. Det er veldig kleint at han har laget en egen sang til en gang. Hun skal bare sitte. Hun skal bare sitte der og se på. Og se, hun bare... ok. Jeg tror kanskje det er en vanlig sang, altså noen har laget den, ikke bare... Ja, men jeg vær snill og får lov til å snu meg nå. Og på tegnet, jeg er veldig opptatt. Kom på gaten, sikkert bare gå vekk. Og se, han har blodåret. Jeg vet ikke om... Jeg tror man får det hvis man bruker henne ganske mye, eller sånn... Vet dere, man trener. Ja. Der er det en sang. Vel? Jeg tar ikke meg bare rundt. Nei. Ta den rosen som jeg kan få. Ja. Det var dritt, men ikke helt dritt. Nei.
Hun er din? Har du tatt til fange en liten jente og stoppet opp en gitar? Inni her så er det som en baby. Det er som en... Det er ikke han som syngte, det er en baby inni her som må ruve og synge med. Men hvordan fikk du babyen inni? Skal hun bare lære seg å spille gitar selv? Altså, jeg vet det. Nei, han skulle lære meg. Ah, ja, for jeg vet at det er mulig. Jeg har hørt om veldig mange som har gjort det, men det er vanskelig da. Og så... Jeg skulle jo ikke noe slags joke da. Hva er den nødvendigheten til å spise en klokk? Det er sånne der pappavitser. Jeg er så dårlig at du bare får vondt inne. Og jeg trodde han skulle liksom gjøre noen sånn dårlig animasjon eller noe, at han ikke tok på dørknobben eller noe, men sånn dode min da. Oi. Ja. Men fader, vi har begynt på sånne veldig dårlige vitser. Mm-hmm. Som er så tørre at vi holder på å dø. Nei. Nei. Ja. The Last of Us. Parto. Nei, du så part. Parto. Part. Parto. Part 1-1. Nei. Ellers er det II. Ja. Eller LL. Partl. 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 4 år etterpå. Nei. Okay, hva har skjedd i mellomtiden da? Hun har blitt høyere, men hun har fått kortere hår. Hey, sorry, I totally overslept. Can you move on the dress? Sover hun med klær? Det er ikke behagelig, og hvertfall ikke når det er en hoodie. Oi, sånn! Hva da? Ok. Men hvem er det? Jesse. Ja. I thought that's a broken up 1 week and maybe move him under. Oh. She's probably just trying to make you jealous. I didn't. I would never. I'm messing with you, man. Oh, Jesse. I don't care. Get dressed. Clipper. No, I don't want to cry. It's kind of fucked up with you, dude. Åja, det der er fortsatt den samme leiligheten. Hun har ikke flyttet. Åh, hun har badekar. Det er luksus. Åh, speil som faktisk fungerer og ikke er knust. Det er bedre enn spørespill nå. Ja, for da var jo bare knuste speil. Ok. Hvis det der er en del av getting dressed, så vet ikke jeg. Hey, get dressed. Get a gun. Hvorfor er det masse rock'n'roll-plakater? Som om hun har vært på de konsertene og vet hvordan det er. Og det er de der plakatene som jeg samlet på i det forespillet. Eller de der bokene, eller hva? Ah, gå i speilene. Nå TV! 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 Wow. TV! Dør! Og kniv. Ja, den er dårlig kniv, ja. Eller, nei, er det sånn hun ser? Det er masse hakk der. Er det sånn der, ja, da er jeg hjemme. Jeg tenker på det som om jeg skal ta og, hvis jeg får et hus, skal jeg lage ett rom der det bare er litt sånn rare ting. Rare ideer. Så må jeg installere en TV opp i taket. Fordi det blir sånn at da kan jeg ligge i sengen. Ja, ja. I stedet for en måte å knekke nakken og se fremover, så kan jeg heller bare se oppover. Ja, ja. Hva er det? Det var det går også. For oss. Å, herregud. Når du... Du tok det løpet. Jeg hadde... Hæ? Hvorfor går den som om man helt løper når man bare går sånn her? Er det en kappgang? Eller jogging? Ja, det er... I går når du skremte livskyten på meg, det var skummelt.
Jeg skremte livskytten om meg selv også. Men... Ja, ja, men du skremte meg mer. Jeg hører på musikk, jeg hører ikke ringklokka engang. Så kommer du, og så plutselig så ser jeg bare slender meg en annen figur i vinduet. Dina og jeg... Jeg vet ikke, jeg vil bare tenke. Ellie. Hun ser veldig ut. Hun ser morsk ut. Ja. Men det var ikke akkurat, det er iskaldt, det er snø ute. Og hun tok på seg liksom en liten jakke. Mm. Seriøst, skinnjakka mi er jo tykkere enn den. Mm. Eller skinnjakka mi er jo kanskje like tykk den, altså. Det er ikke mye i den skinnjakka, heller. Jeg hørte en sånn YouTuber som klagde på at PlayStation overoppheta og sånt. Men det der, er jo ingenting. Til og med Apex lager mer lyd. Det er som overgruppeter, liksom. Eller? Ja, han snakket liksom at det hørtes som at det var en jetmotor. Men ja. Det der er jo ingenting. Nei, altså, Xbox, den lager ikke så mye bråk. Da har det aldri vært borte i en PlayStation, altså. De er jo, de er jetmotorer hvis det kommer opp til farlig, men. Ja. For der er jo ingenting. Han var sånn der, you know, when you play the games like The Last of Us 2 on the PlayStation, it sounds like it's about to fly off or something. Men det der er jo ingenting. Nei, altså det som, hvis det er så ille, så putt PlayStation i en skuff. Er det noe forskjell? Nei, hva da? Nydelig. Ja, det er mye, mye bedre grafikk. Altså, jeg har Xboxen min i en skuff. Ikke fordi at det lager så mye lyd. Det ser ut som nesten som Far Cry 2 og 5, altså, ja. Men ikke fordi at det lager så mye lyd. Mer det at, fordi det er... Jeg liker å ha det i alt som kommer til skjult. Det lager jo ikke noe lyd i en skuff, da, men... Det er alt som lyd. Hva gjør med det? Last night... I'm trying to say I'm sorry. Hva er det han gjort? Hva er det ikke? Adina, ja. Ja. Det er jo kona til en annen dame. Det er jo fyrt, men... Tale. Det hørte så himmelig godt ut. Gratis mat. Altså, nå er ikke hun nordmann da, men fortsatt, ta det imot. Jupp. Hm? Det, jupp! Jupp. Har du fått tatt en skive? Skal jeg bli med? Men. Ja. Hæ? Ja. Du, se på det skiltet der. Eggs! Milk! Bred. Eggs, milk, bread. Twin sisters, hva er det? Ja, ja. Eggmelk er bra. Ja. Grand Teton! Hva er Teton? Jeg tror det er liksom... September. Ok. Jeg tror det liksom er... Det er en skimesal. Og så tar de oss på siden der og sier hva som er kommet på. Ja. Bare marker... Hva? Her har vi markeren. Oh my god, det har vi. Ja. Oi, se! Snøfnugg! Som om det ikke var nok av det. Hva er det du? Og enda flere snøfnugg på den der korktavla. En sånn vi kan makke på. Hva har han gjort? Ja. Ja. Ok. Altså, nå har det gått ganske mange år. Nå har han bodd 4 år. Men... Lær deg litt bra. Åh! Snøballkrig! Kan jeg få ett ord? Ok, det er ikke mange ord. Det er det ikke lenge. Få ett ord? Jeg vil bare si sorry for å runne av last night.
Oh, it's okay. I totally get it. I just felt bad. Hmm. Why? Because I started the whole thing. That's cool, yeah. I shouldn't have kissed you in front of all those people. Oh, you were drunk. It's fine. Well, still, I don't want you to think. No, I'm not reading any of that. You mean to get it up? But yeah. I gotta finish my sentences. Well, we should probably get going. Ow! What the fuck? I'm not even playing! Oh. Oi, You asked for it! You better run, you little shit! Pull the knob and cast a snowball at him, man! Yeah! Cast a snowball at him, man! Do you mind? Why? You have also cast a snowball at him, but fuck! Ow! Jag har något sånt, kom igen! Är man jag? Nej! Jo! Jo, jag vet... Åh! Om du tar fem så tar jag fem. Nej! Jo! Kan du ta... La mig kasta en. En, Anders! Kastar du en? Åh, nej, nu fick de... Du ska vinna, Anders! Ellie och Dina har fem av... De har to! Ja! Men du... Du kastar på en vägg! Du kan ikke bare... De er så aggressive in your face! Nå skal dere dø! Den er jævlig å treffe sikker! Løp! Løp! Ungene har 6 poeng! Du har 8. Igjen, hvorfor kaster du på en vegg? Det er uendelig med snø her. Det er en vegg! La meg kaste den siste. Nei, gå vekk. Åh. Wow! Det der var bare slemt. Your parents don't love you! Ja. No fair. Nei. Jeg har lyst til å se helt. Det er dritmange små unger. Men bare to vokste. Oi! Åh, det her? Åh, vi skal ta ting. Nei, ikke hjelpe meg. Nei, bare... Nei, den er ikke hjelpe meg. Hva er det du driver med? La dem være som zombier og spise dem og drepe dem. Er det liksom det hun kommer til å si hele tiden? Du er bare sånn. Jeg vet. Ja. Hvordan vil du si? Ja. Ja. Hun har. Jep. Herlighet så mye snø. Jeg blir skratt og greier. Nå kan jeg begynne å skyte Sander i fjesa. Nei, hva? Thank you! Thank you! Jeg er veldig grått, da. Jeg gruder til meg. Jeg lurer på egentlig hesterskade med hestersko. Nei, det er for at det blir som... Du har ikke lyst til å gå barefot overalt, liksom. Neiler, på en måte. De føtta der, hovene. Ja. Ja. Så den bruker hestesko, fordi da tar liksom ikke det å... Da tar de heller og sliter seg ikke skoene enn hovene. Nei, det er sånn. Men vet du hvordan de tapper hestesko? Kommer det med? Med spiker. Ja. Open the door! Det var sikkert den. Sånn som bare Rema-reklamen. Du husker den? Nei. Den er smart å samle. Open the door! Ok, gå litt og ta for... Åh, det er kaldt. Jeg går inn igjen. Jeg kan ikke takle denne kullen. Det er helt like det, jeg klarer å takle der. Eller, vet du hva? Kan det være enda bedre sånn. Jeg takler ikke denne kjedsomheten! Jeg må gå tilbake. Ja! Hvor? Hjopp! Det er ikke sånn for det som man gjør det. Jeg så noen der, men det var på en måte... Slo... På en måte sånn her. Med tørgene, det er ikke sånn man gjør det.
Da ødelegger du bare munnen, det altså. Nei, det sikkert. Det en metallklubb inn i munnen på nesten. Og du gjør sånn. Ja. Da slår du den rundt. Det du gjør da, at du liksom bare klemmer... Hva heter det? Du klikker med munnen på den. Lager du lyd, så går den. Så går den. Og så lager du flere lyder, så går den fortere. Og for å bremse, så klemmer du på magen. Hvem i søren er det? Med beina, er det ikke? Nei. Jeg vet ikke hvem det er, da. Jeg tror at det er heldig. Det kan ikke være heldig. Hmm. Det er Mango Bango i hvert fall, det. Ja. Jeg er helt kort i hår, da. Hmm, ja, det er sant. Hvem er det der? Det er fyr, men det er Ludvig! Ludvig med ryggsekk! Nei, ikke han, det er sikkert Joel. Ja. Hva er det nå? Jeg vet ikke. Vet du han ene... arbeidslivet... Nei, stødlæreren vår. Han med skjegget. Han kuller. Og det er... Men du vet han? Hæ? Du vet han. Stødlæreren, en som vi har. Han med skjegget. Ikke sin mamma, men ikke hår på hodet, men skjegg. Skjegg, ja. Han, dritkul. Ja, ja. Han har jo Ludvig-sekk, han. En legit sånn Ludvig-sekk. Så når han går, så ser han ut som Ludvig. Ja. Han trenger bare en hatt. Ludvig? Hvem var det? Flåklippa. Ja, var det han der som var laget av hår? Nei, han er sånn... Var det sånn stor hårklump, eller var det noen... Nei, det er han er vel kunstig. Eller var det noen fugler? Nei, fuglen, nei, det er... Skjønner du fuglen heter da? Jeg husker hvem Ludvig er nå, da. Ja. Hørt om lue, eller? Det er kaldt. Ja, de har jo det. Han har ikke det. Og den der er alt for liten lue, den går over øret, da er det ikke noe vits med lue, da. Hun heter bare kvinne. Oi da! Hei, kvinne! Bang! Bang, bang, bang! Get gang, bang, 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 bang! Kan du faktisk slå av, da? Her kan du løpe på. Den kan ikke løpe så fort i snøen og drasse. Den går ikke over snø. Du ser at han drar. Snøen med seg. Ja, han kan ikke løpe så fort da, uten å suble. Og så slider hun. Oi, der er det dragt. Kryp sammen, ok. Da er det lettere å bare løpe. Hvem er den hovedspåret her nå? Det er sånn Looney Tunes sprett ting. Ja. Yes, ok. Bare si klokka at det er mot da. Neste episode av... Vi spiller med denne kvinnen som vi ikke aner om er. Ja.